hemmelige vannet 4. Nei, jeg tror det er 6. Er det 6 der? Ja. Begynner å gå litt i ball. Ja. Skal vi gå ned og ta et par kast med møresill? Ja, det skal vi. Neste gang vi slår på, så har vi 5 kilos et eller annet. Så ego er jeg. Fy faen, den er hvor fin. Satan, hvor kaldt det på hendene. Jeg vet jeg spurte om det her før, men hva føler du nå? Lene, årets første røye.